Nå skal jeg fortelle om da de allierte tok Frankrike tilbake fra Tyskland. Dagen var 6. juni 1944, og de allierte flyttet mange skip, fly og soldater til Normandie, som ligger i Nord-Frankrike. De skulle angripe Tyskland og drive dem ut av Frankrike. Og denne dagen kalles D-dagen, D-Day. Men tyskerne, de gjorde mye motstand, og de allierte tapte mange menn. Det gjorde Tyskland også. Likevel så hadde de allierte mange flere ressurser. De hadde mange flere soldater, mange flere fly, mange flere båter enn tyskerne. Tyskerne burde egentlig ha gitt seg med en gang her, hvis de var fornuftige. Men Hitler var ikke fornuftig. Han var gal. Han ville aldri gi seg. For han var det bare én ting som gjaldt: vinne krigen eller dø. Og det gjaldt for soldatene hans også. Det at Hitler nektet å gi seg, gjorde at mange soldater og uskyldige sivile ble drept på begge sider. Og de allierte, i ledelse av generalen Bomber Harris, de bombet en rekke byer i Tyskland. Britene hadde fått nye, kjempebra bombefly som kunne fly veldig langt og kunne nå mange byer i Tyskland. Og under bombingen av hans så ble mange flotte byer og bygninger ødelagt. Mange sivile, uskyldige mennesker, også flyktninger, ble drept. Og dette er et eksempel på at de allierte også drev med terrorangrep, sånn som tyskerne gjorde mot London. Så man tenker ofte at det er én god side, som er de allierte i krigen, og så er det én ond side, som er nazistene i krigen. Men sannheten er at de allierte gjorde også forferdelige ting under krigen. I ettertid så ser man at hvis Hitler hadde hatt noe som vi kaller for sunn fornuft, ville krigen ha sluttet etter tapet av Stalingrad i 1942. Men krigen varte i nesten 3 år til. Men 3 år var alt Hitler klarte. Og han tok sitt eget liv i en bunker. Og 8. mai 1945 var krigen i Europa over. Etter krigen var det mange nazistiske ledere som ble stilt for retten og dømt til døden. USA, Sovjetunionen, Storbritannia og Frankrike, de delte Tyskland mellom seg. De fikk hver sin del. Tyskland ble delt i fire. Og senere slo USA, Storbritannia og Frankrike sammen sine deler. Så det ble Øst-Tyskland og Vest-Tyskland. Og sånn var det i 40 år, fram til 1989, da Berlinmuren falt. Og da var Tyskland ett land igjen.